12 millioner! Tuller du med meg? Det der var spøkkdyrt. Hei sånn sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny episode her med meg I dag. Forrige gang vi spilte, så avslutta vi ved at ferien var på vei til å gå mot slutten. Jeg husker ikke tidspunkt for når ferien vår ferdig, så det jeg tenker I dag at vi bare prøver å bare gjøre litt sånn småpluk, kanskje være litt sosiale med de innfødte, for det ikke noe vits å dra opp mot et nytt tempel, siden vi snart skal hjem igjen. Så her står vi nå egentlig bare I dusjen og venter på at tiden skal gå. Jeg tenkte kanskje at vi kan gå her og bare finne en sånn utgravningshaug og bare drive med den. For altså, jeg husker virkelig ikke når da var det en sånn utgravningshaug. Ja. Å ja! Kult! Så hvis jeg da gjør det, så finner hun den nærmeste haug. Det egentlig litt sånn kult. Kan ikke du gå og grave ut den? Hva var det der egentlig? Var det noen mygg eller noe sånt nå, eller? Ja. I really don't know. Det jeg egentlig ikke helt liker med den pakka her, og det sånn ferier generelt, og det jeg tviler vel egentlig på at det kommer, men jeg håper at vi kan ha en sånn oversikt av noe slag på hvor lenge det noen ferier, for det, for meg nå så det egentlig bare vill gjetting, fordi jeg bare gikk inn på meldinger her, og for det første jeg får da opp meldinger fra Asylum, det egentlig litt sånn smått irriterende, jeg vet egentlig ikke helt hvorfor. Men så bare blar den over, og da står det, ok, ferien går mot slutten, da den en dag for 10 dager siden. Det altså da 10 dager siden I mitt liv. Så jeg har jo da, som dere ser her, jeg har ikke spilt den ferien her på 10 dager. Så jeg husker ikke når klokkeslett jeg fikk den, altså klokkeslett I spillet, jeg fikk den her. Så jeg skulle virkelig ønske at det var noe sånn, klokka da, så du ferdig. Det skulle jeg virkelig ønske at jeg hadde. Vi fant en jordklump, ok, kan vi se om vi Ok, denne simen har gjort en undersøkelse nylig. Greit. Kan du gå da og grave den der, og så kan du ta den der. Vi skulle absolutt ha tatt et sånn bare etabler utgravningssted, ikke bare grave ut. Stupid me. Hva det her for noe? Kan du høste den det? Svarte bønner, jeg vet ikke hva jeg bruker til, men sikkert greit å ha. Skal vi se om vi finner noe mer spennende rundt omkring her. Der den ny sånn etabler utgravningssted. Du burde egentlig få spist litt snart opp, men stress. Nei, det faktisk ikke stress, altså spise faktisk viktig. Om stemmen min litt sånn der ruskete og alt sånt her I videoen for tiden, så det på grunn av at temperaturen her, den helt utrolig rar. Altså sånn, seriøst, før helgen så var det plussgrader, det var sånn pluss 3 grader. Og I løpet av helgen så var det da minus 16 I et par dager, altså jeg tror det var sånn, ja, jeg husker ikke. Og så plutselig da, I starten av uka her, så var det da plussgrader igjen, så det har vært helt ekstremt, sånn, kan du begynne å grave ut, takk. Men det har vært helt ekstremt sånn der temperaturforandringer, så stemmen min bare helt sånn, herregud, jeg får ikke snakke. Så jeg driver å poppe C-vitamin, vann som bare det, og... Så jeg håper virkelig ikke at jeg blir dårlig nå, altså... Det hadde bare toppet seg helt. Og det liksom så vondt også å stå på jobben, og plutselig så... For eksempel da, I går når jeg var på jobb, så skulle jeg da si hei til en kunde. Og så bare sånn, nei! Jeg bare, herregud, hva det der for noe? Så tenkte jeg bare, hei hei! Og bare sånn, seriøst, kunden hørte meg ikke, fordi stemmen min bare forsvant helt. Så det var sånn, hva var det der? Var det der virkelig en stemme? Det hørtes jo som sånn der... Nei, sånn tilgjort stemme, rett og slett. Altså, det var bare helt sånn... What? Så det også hvorfor jeg ser sånn småtrøtt ut og alt sånn, fordi... ja. 2 hours later. Det bare 4 timer igjen av denne ferien. Ok, så vi skal... Vi kunne jo lett ha røkket tempelet for det her. Hadde jeg bare hatt en mulighet til å se det. Så jeg håper virkelig at det kommer en fiks av det der. Men du skikkelig sulten. Kan ikke vi dra ned til byen?
Og så kan vi finne noe mat og kanskje snakke litt med noen innfødt og sånn. Så da drar vi da til barn. Vi kan dra dit alene, vi finner alltid noen å bli kjent med der. Der har vi Jean borte, men vi kan snakke med han etterpå. Herregud, jeg bare sånn, hvor er boden? Herregud, det mulig å være så fjern? Fordi jeg sto liksom her, og så bare sånn, skal ikke den være der? Og så bare sånn, boden er seriøst der, er det? Jeg er virkelig ikke helt med i dag. Kan du gå og prute? Skal vi se om vi får noe billigere her da? Litt morsomt å drive med det også. Er det noe vi egentlig trenger her nå? Hvordan ligger vi an med sånn agn og alt det der? Vi trenger egentlig mer sånn der sånne her. Kjøp fosterfall. Men kan jeg prute av de her? Åh, han er like ikke. Du er god til å prute. Ok, du skal få 25% på alt på dette bordet. Hva sier du? Thank you. Ikke det at det er så... Kan jeg få lov til å ta? Da tar vi da det dyreste, siden 25% betyr bare 2 simoleoner. Herregud. Bargain! John er jo vennen vår, så vi kan jo prøve å prute litt på han også. Special price for you, my friend. Det hadde vært fint om ting hadde skjedd her nå. Thank you. Åh, vifta på PC-en min bråker så syk nå, så jeg har ene headsetet av 25%, supert. Men det var egentlig ikke noe spesielt kult hos deg da, men grønt. Brannskomma er liksom ikke så veldig interessant å ha. Men, hva er det her da? Brannslukker. Trenger jeg det? Jeg har to av den. Det er greit, bare ta med to stykker da. Hva er det røde bak her? Lynisolasjon, det tror jeg kanskje at jeg har en god del av. Brannskum har jeg 3 av. Den har jeg 9 av. Den har jeg 2 av. Jeg trenger egentlig ikke noe fra deg. Det skjønner jeg egentlig ikke helt hvorfor. Damn it! Vi kan gå og prøve hos han. Jeg drev egentlig fortalt om det da, men jeg glemte litt hva jeg egentlig snakket om. Jeg tror det var noe med vifta på PC-en. Men uansett, fordi jeg da sitter da med ett headset på og ett av. Fordi vifta bråker helt insane, så jeg må bare høre om den bare tar helt av. For da er det ikke mulig å høre hva jeg sier til slutt. Er jeg redd for? Yes, jeg fikk faktisk 25% av han, men han hater meg. Så vi kan da kjøpe fosterfall-greien der. Hvordan legger jeg han sånn... bait... sånn... av... Jeg ser også en vampyrflaggmus-ting. Den har vi 5 stykker av. Vi trenger egentlig mer av det, altså. Det skal bli så utrolig deilig å få kjøpt en ordentlig PC, som jeg da kan bruke til YouTube og Sims og sånn. Fordi det som er problemet her, er at PC-en min, den takler ikke helt videoredigering og sånn. Så det skaper mye ekstra arbeid for meg. Og i tillegg så, det skal bli så utrolig deilig å da kunne få et ordentlig studio. Fordi per nå så sitter jeg jo da på spisestuebordet og bruker det som kontoret mitt. Og det som er litt av problemet her er at jeg har da to store vinduer bak meg her. Jeg skulle gjerne hatt dem mot meg, men det er litt sånn, det er litt begrenset med plass her. Det det også gjør er jo at da blir det veldig kaldt borti det hjørnet her. Så jeg må da ha på... Barmånen bak er veldig varmt, og da får jeg litt sånn der reaksjon og noen slag, så enkelte ganger, så det var spesielt da under den Halloween-serien min. Så jeg begynte å klø helt ekstremt på grunn av at det ble da kaldt fra de to vinduene, og så ble det da varme fra ovnen, og det ga bare en helt merkelig reaksjon. Men skulle ikke vi dra hjem klokka 19? Hva skjer her nå? Nei, ikke gå og bestill mer mat, for vi skal snart hjem. Indy! Åh. Girl! Hvorfor trykket du ut den? Jeg tror ikke at vi ble belastet for noen penger, men... ja, men... NEI! 12 millioner! Tuller du med meg? Det der var spøkkdyrt! 12 millioner! Indy!
Tim's girl. Altså, fordelen er jo at vi tjener jo inn i 12 simuloner ganske fort, men det var bare så sjukt unødvendig å bruke 12 simuloner på noen når vi måtte reise dem sånn 2 sekunder etterpå. Og jeg får jo ikke med meg den maten på grunn av at den ikke var i utstyrslista, så den ligger jo nå igjen i selve Dorada. Åh, herregud. Home sweet home, det er veldig lite som er her, men ja, ja. Kan du kaste... Nei, hvorfor får jeg ikke fullført den her nå da? Er det fordi det er for lenge siden jeg har vært hjemme, kanskje? Men vi har ikke et sånn der arkeologbord, så da kan vi ta oss og begynne... For jeg tenkte at jeg har lyst til å prøve litt med den delen også. Hvordan går det her? Oi, her er det mye som gjøres. Hvordan ligger det her an? Veldig dårlig. Så vi kan... begynne å vanne, og så luker vi etterpå. Jeg tror ikke at det er helt fullhøstet enda, for jeg litt usikker, men altså, det som er at det er to forskjellige teorier på det her. En teori er at når du ser de her rose, altså de blomster bladene rundt, jeg var litt usikker på hva den norske ordet var, men når den er helt rundt, så skal det da visst nok være fullt høstbart det som er på busker og trær og sånn. Men det som jeg har forstått det, er at når den er helt rundt, så er den da klar for å gå opp i nivå. Så jeg er egentlig ikke helt sikker på hvordan det her fungerer. Men, herregud, det er så mye som har utviklet seg nå. Herregud. Så kan du ta så luke den etterpå. Og så får vi bare gå gjennom her og se hva som trenger å... oppdateres. Åh, shit, hun tisser på seg nå. Ups. Det var ikke meningen. Unnskyld. Nei, Indi! Hun brukte opp den der vann på flasketing. Når du har en dusj der, herregud, er det mulig å være så dum? Du kan gå og ta deg en dusj etterpå, og så må vi spise og sove, og klokka er allerede 16:30. Dette er litt sånn der story of my life for tida. Jeg har snudd døgnet mitt helt opp ned. Og så kan, har vi noe i kjøleskapet nå. Jeg tror ikke at vi har noe. Nei, har vi ikke. Så det du kan gjøre er å lage mat. Og så kan vi lage pannekaker. En porsjon. Loppemarkedet er i byen. Skal vi dra dit? Nei, vi ser om noen inviterer oss. Johan, jeg har hørt at du ikke er så god til å prute. Hva om jeg tar deg med på loppemarkedet og viser hvordan proffene får en god pris? Ok. Skal vi prute med en selger? Det burde vi klare å få til her. Men du, kan ikke du bare, mens jeg driver leter etter deg, kan du vennlig, og så be meg å se på skyene med Gian, så får vi både moro og sosialt her. Er det noe fint som er her? Den der var jo egentlig litt søt. Hvor mye koster den da? 218, oi. Jeg vet egentlig ikke helt om jeg vil ha den, for jeg vil egentlig bruke mest mulig fra den nye pakka her. Altså da jungle-eventyr. Det er egentlig ikke noe sånn særlig vi kan få brukt i denne her, så jeg tror kanskje at vi bare dropper det der her. Det er ikke noe spesielt jeg får av det. Det er så synd at Gian er både skurk og uflørtete. Gian er jo vennen vår fra Selva Dorada, og det hadde jo egentlig vært perfekt om han da kunne liksom bli en potensiell kjæreste for Indy. Men det går jo ikke når han er jo uflørtete. Det kommer til å bli vanskelig å prøve å få flørta med ham. Så jeg tror bare at jeg orker virkelig ikke å begynne med det der. Men det vi mangler her, det er å komme til nivå 5 i Salvadorades kultur og sette sammen mystiske relikvier. Hvordan gjør det? Klikk på en overdel eller en underdel av den mystiske relikvier i Simmons uskyldsliste og velg sett sammen med. Så klikker du på den sammensatte relikvien og velger setting krystall. Du finner relikviebiter i tempelskattekister. Da burde vi jo egentlig ha det da. Men jeg er litt usikker på hvordan jeg gjør det her. Sett sammen ned. Jeg har kanskje noe. Kult. Jeg vet ikke hva som er forskjell på det der, så vi får bare prøve igjen. Ja, det er nok skytid til nå. Ok, vent! Indi, ikke gjør ting så fort. Du må jo ha thumbnails for det her, ikke sant?
Og så tror jeg bare skal skru av plumbobben. Da trykker vi da H0. For da slipper jeg da at den over der. Og så trykker vi da på tab mode. Og så må vi være kjappe på å trykke på pause her. Whoop! Der ja! Der holdt det faktisk på å gå galt. Bare går vi da litt opp. Bare prøve å finne en smart løsning her. Og så kan vi prøve å gå litt ned. Bare ta veggen der. Det er irriterende at du står der! This is boring. Delete. Ingen god vinkel, takket være deg. Tenk seg det. Fikk vi fullført den der nå? Nei, gjorde vi ikke. Da skrur vi på de igjen. Vi får bare prøve neste her. Sett sammen med den. Ok, hva er det der mystiske relikviegreia? Klikk på en overdel eller en underdel av en mystisk relikvie i Simons utstyrsliste. Det er det jeg trodde jeg hadde gjort nå, men tydeligvis ikke. Sett sammen med. Er det ikke det jeg har gjort nå? Og så klikker du på den sammensatte relikvien og sett inn krystall. Ok, så da må jeg da finne de her relikvietingene som jeg lagde nå. Da er de her. Sett inn krystall. Indi trenger raffinert krystall i utstyrslisten sin. Bla, bla, bla. Greit, da får jeg altså ikke gjort det her da. Det er jo flott. Men, hvorfor har jeg ikke tenkt på det her før? Det er jo markedet her nå. Så det jeg kan gjøre er jo sjekk utstyrsliste. Og så kan vi da ta inn hvertfall de her dyreste tingene her. Noe av det her har jeg faktisk lyst til. Vi kan ta inn det her i hvert fall. Og så bare går du... Du må fylle på bordet. Ok, fyll opp. Slutt å snakke med han. Hva mer kan vi selge her da? Egentlig alt her, men jeg har egentlig litt lyst til å prøve å... Åh, 9000. De må vi prøve å få solgt. Sett opp priser, 300%. Start gatesalg. Ok, nå har vi stått 3/4 av tida vår her, og det er ingen som kommer. Så jeg tror kanskje at vi bare dropper det her. Avslutter gatesalget her. Og så må du gå på do, og så... Oi, klokka 8 bare, og vi er skikkelig trette. Ups. Det er karaoke-konkurranse i karaoke-barn. Nå kan Simone teste... Skal vi prøve oss på det? Herregud, jeg skjønte ikke noe. Det bare plutselig kom sånn... Jeg bare, wow, hva i alle dager? Nå, men vet du, vi prøver oss på det. Vi drar på karaoke-barn. Hvor er den? Det er vel kanskje den som er her. Og så må vi da bare finne en ledig... Synge karaoke-konkurranse. Løp til Palomino. Vi fikk sangfjørdigheter nå, og jeg tror ikke det kommer til å gå så bra, altså. Here's an oldie, but a goodie. Sing along if you know the words. I'm gonna make the whole world deaf. Hørtes ikke så fett ut. Karaoke er vanskeligere enn India hadde trodd. Vi fikk 5 av 100 poeng. Åh, herregud. Altså, det her kommer aldri til å gå bra. Vi må jo bare prøve å se hvem som vinner her. Altså, vi vet jo at det ikke er oss, så vi burde egentlig bare dra hjem. Men man vet aldri. Det var det ikke Grelda eller noe sånt nå som vant en konkurranse. Det er sluttet. Ja, ikke sant? Ja, han fikk 60 poeng mer enn oss. Should have know it. Kan vi gå inn i byggemodus, og så ser vi etter den der arkeologiebordet. Jeg er litt usikker på om jeg har det eller ikke. Åh, der er maten vi kjøpte! Nice! Kan vi ta den der? Vi hadde tydeligvis ikke det der arkeologbordet. Jeg mente egentlig at jeg hadde det, men tydeligvis ikke. Men vi kan gjerne så kjøpe det. Arkeologbordet. Arbeidsbenk. Sånn, og så kan vi da gå inn her, og så kan vi da sjekke om kunstens og ting er ekte. Kan vi da begynne med den. Etter omfattende analyse har Indi avgjort at kunstenskapen er ekte. Videre analyse vil føre til at hun blir dyktigere i arkeologi. Kult! Oi, da gikk den fra 62 til 850. Det er jo kjempebra. Dette må vi fortsette med. Men vi kan raffinere krystall, og så kan vi da ta den safiren her. Sånn der, og så kan vi da legge den i utstyrslista, og så tror jeg at vi går og legger oss nå, så tar vi og fortsetter med det der delmålet her i morgen. Men vi må definitivt ha noe moro her nå, så jeg tror kanskje at vi
Det er veldig sysselig, men jeg tror kanskje at vi bare kjøper en TV-omslag som vi bare kan ha stående her. Fordi vi må bare få sett på noe, et eller annet her nå, altså. Kunne vi egentlig bare kjøpt en PC sånn her med en gang, da? For vi skal jo ha det til hvert. Da kan vi finne den her. Nei, ikke plassere verden, men sett inn krystall. Safir. Kan du slutte å spille nå? Sweet. Kult. For den har vært masse mer penger nå. Dødsrelikvi. Herregud, det har hørt så sykt ut. Hva gjør den her nå, liksom? Du får mer informasjon hvis du ser i utsiktslisten. Nei, jeg gjorde ikke det, for det sto bare ikke oppdaget. Men hva kan jeg liksom gjøre med den her nå? Jeg kan du ikke gjøre noen ting? Aktiver på deg selv, eller aktiver på andre. Jeg tror ikke vi skal begynne å aktivere noen ting på oss selv akkurat nå. Men vi kan fortsette her og sjekke om kunstgjenstander er ekte eller ikke. Indis ekspertkunnskap om ungskakulturen og teknikkene håndverkerne deres brukte kom godt med under påvirkning av om at gjenstanden er en forfalskning. Det er ikke lett å se. Det skal et skarpt trent øye til for å se forskjellen. Ok, det er... What? Det der. Hva er det her? Men vet du hva, folkens? Jeg tror kanskje at jeg kommer til å fortsette med å sjekke om de ulike kunstgjenstandene er ekte eller ikke. Og så er det mulig at jeg kommer til å selge litt, sånn at jeg da får bygd litt off-camera. Så dere trenger ikke å være med på det. Det er ikke en sånn super interessant. Det kan heller bare da oppdatere dere etter hvert på hvordan det har gått. Å, herregud, nå begynner Maxis å spamme meg med meldinger her nå. At de driver og setter favoritter på ting. Men det popper opp en melding etter den andre. Men jeg vil uansett bare få takke for at du har sett på nok en video her med meg i dag. Og så ses vi snart igjen. Ha det bra!